Gammelt minehus fra andre verdenskrig. Her ble unge barnløse kvinner fra hele landet beordret til å jobbe for nazistene ved å vedlikeholde miner. Huset er konstruert på en spesiell måte ved at man har lagd ganske solide vegger og et dårlig tak. Sånn at hvis det ble en eksplosjon, så gikk det rett opp istedenfor overalt. Etter min kunnskap så ble det aldri... Var det noen eksplosjoner her?